Metcon nummer 5 på programmet er en økt hvor vi skal gjøre 10 runder av det som står på tavla her. Så det 5 air squat, 10 heel touch, og heel touch er en øvelse vi gjør med en arm om gangen, så 10 blir da 5 med hver arm. Etter det så er det 5 hinder pushups, og så 10 av en øvelse som heter dead bug. Og dead bug er en øvelse som skjer med ett bein om gangen, så der er det 5 med hvert bein, 10 til sammen. Så det som står her er en runde, og når vi har gjort en runde, så begynner vi rett på runde nummer 2. Og sånn fortsetter vi helt til vi har fullført 10 runder totalt. 10 runder på den økta her er ganske mye, så hvis vi har lyst til å begynne litt lettere, så kan vi for eksempel velge å gjøre 5. Eller 8, det bestemmer vi helt selv. Dette er en økt hvor det kan være en fordel å ta tida på seg selv, sånn at vi kan se at vi blir litt og litt raskere fra gang til gang, når vi blir litt og litt bedre form. Og øvelsene ser sånn her ut. Første øvelse er 5 air squat, sånn helt vanlig knebøy, pass på at hofta er lavere enn kne i bunn. Strake armer, strake bein på toppen, 4 og 5. Og etter det så gjør vi 10 heel touch, liggende på ryggen, beina inn mot rumpa og herifra, ta på annenhver her. Prøv her på å tenke på å holde skuldra og bakken hele tiden, 6, 7, 8, 9 og 10. Og etter det så er det 5 hinder pushup. Så med strake bein hvis vi får til, og prøv å få hodet til å touche bakken mellom hendene våre, som skulderpress. 2, 3, 4 og 5. Den siste øvelsen, dead bug, gjør vi liggende på ryggen. Ett bein bøyd, ett bein strak, og herifra holder skuldra over bakken hele tiden. 2, 3, 4, 5, helt ut på strakt bein. 7, 8, 9 og 10. Og det var en runde. Gjør 10 runder så raskt som du klarer, eller et antall runder som du selv synes er passe. Lykke til!